Hvit flekk, ja. Yep. 1270. Milliradianer. Skrudd kommer. Ikke sett. Jeg skal ta et par vri på den her. Vi øker vinden her nede i hvert fall. Ja. Milliradianer. Nei, vent. Skudd kommer. Jeg ser ingenting, men Christer, prøv å holde en mil over, bare for å se om det gjelder med... Jeg gjorde det nå. Holdt du en mil over? Ja. Jeg ser ikke treisen din engang. Jeg prøver å holde en mil under. Ja. 16 milliradianer. Skrudd kommer. Ja! Var du 30 cm under flekken? Hva i helvete? Du skyter for høyt, med andre ord. Bittelitt. Skudd kommer. Jep! Du er bare opp, men du er midt mellom bånd på steinen og flekken. Så er det snart halv med radian. For en del er samme plassen. Nå går du lite hår til venstre. Vinden er sleppt opp litt. Ja, nå er høgda rett, men nå er du ca. 30 cm venstre. Og vinden er død av her. Ja, venstre kant på flekk. Funker. Men det endte opp med 17. Men det er jo det som er da, at du er samme... 1, 7.